back to game. Der kom da back to game som du skal. Nå skal vi se hvor langt innover her vi har tenkt å grave oss. Her har vi altså da laget de innvendige vinduer, og her er det bare egentlig en gang. Og den skal vi lage litt lenger for å se hvor langt egentlig rommet skal gå i dette huset her. Så kommer det store. Det vil si, det gjør det jo ikke. Det store var at vi det hele tatt fikk et hus inni her. Mer lys. Og så må vi ha en gang opp. Innenforbi her skal det jo være flere rom. Flere rom her skal det være. Ikke dark oak, så det må man ha spruce. Men jeg skal se hvor langt inn egentlig den gangen nå skal vi se. Det er bort her, omtrent hit. Og så opp sånn. Ja, det gjør jeg ikke. Ok, en gang til. Sånn. Innover her. Der kommer jeg aldri opp. Nei vel, men jeg vil. Da, ja, visst ja. Noe å stå på. Nei, de har ikke noe å stå på, skal vi se. Man har ingenting å stå på, uansett hva gjøken sier. Sånn. Her kan den ikke komme opp. Altså, men han går jo lenger inn. Han kan komme opp her. Han kan ikke komme opp midt inne der i huset, eller midt inne på terrassen. Den skulle ha kommet opp borti der, men ikke i vannet. Ok, skal vi se om vi får til koordinater. Vi ser. Litt øyeblikk. Det er ikke alltid vi får til. For eksempel nå. Ingen koordinater. Nå, dette er en veldig rar PC, den Toshiba-en. Jeg prøver en gang til. Ellers må man bare ta og skritte det opp, eller ta en sjanse. Men, ok. Vi går ned igjen. Men den kan ikke være her. Da kommer folk å gå over gjerdet. Det vil si, jeg tror ikke de får det, men skal vi se. Altså, ifra her. Så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Og det var gangen, og så er det 21, 22, 23, 24, 25, 26 ifra den greia her. Og her er fra gjerdet er det, skal vi se, og opp til her er det 26, 1, måtte slange dette her, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da er det jeg nå altså inne 16 der, og antagelig holder solen på å gå ned. Nei, det gjør den alldeles ikke. Skal vi se, 16. Og så var det omtrent der borte hvor den var, ja. Det store huset. 16, og det vil si at vi har 10 til omtrent her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men så hvis den da skal gi seg til å grave seg gradvis oppover, så er ikke sikkert at det er så veldig langt. Jeg tror det kan gå bra. Vi er nødt til å begynne. Vi må ta en sjanse. Vi må ta en sjanse på morgenen. Og i dag er det faktisk helt ekte morgen. Så klokka er, jeg tror når den gjøken driver gul her, som egentlig er usynkron når det gjelder antallet
gjøkinger i forhold til tida, så er klokka egentlig bare 6. Men på sommeren er det sånn. Da må en gjøre ting på helt, totalt feil tidspunkt, skal vi se. Men vi skal grave opp for det med. Yes. Her skal vi forsøke å komme oss opp. Spaden har en ny spade. Yes. Kom igjen. Så gjør vi sånn. Første. Så neste. Nei. Dette. Jo, vi kommer rett under enten et hus eller en terrasse. Ok. Ja vel. Vi prøver oss. Det er ikke vann her i hvert fall. Rett under gjerdet kommer opp. Ja, men vi skal ikke opp der. Skal vi se. Kom igjen. Vi skal lenger frem med. Vi skal lenger frem. Yes. Vi skal, men vi kommer rett under gjerdet for det. Så da må inngangen være litt lenger borte her. Skal vi prøve det. Så prøver vi her. Så graver vi en slags trappegangsgang her. Eller kanskje det kan bli til i en annen del av rommet, selvfølgelig. Nå prøver vi igjen her. Hvor var jeg henne? Der var jeg. Har jeg lys? Ja, jeg har lys. Sånn. Det var ved siden av gjerdet. Let us see now. Det var rett ved siden av. Wow. Ok. Ok. Her kan vi komme opp. Her kan vi faktisk komme opp. Her kommer vi opp. Spørsmålet er bare, skal vi ha en dobbelt? Klart vi skal ha en dobbelt. Vi er generøse mennesker. Vi gir oss ikke med en enkel. Sånn. Og en. Sånn. Og sånn. Nå kommer vi oss opp her, og antagelig må jeg ta vekk den også, for at ikke vi skal slå våre hoder. Og så går vi ned her. Ikke med spade, men med hakke. Sånn. Det står, det er ingen lover om at den ikke kan. Her kan vi bare legge opp igjen. Skal vi se om ikke vi skal legge opp igjen noe her. Sånn. Er det da blitt for trangt her? Ja, egentlig, men vi skal ta vekk der. For det er der vi skal gå. Sånn. Og her kan det bare ta tettet igjen. Det er her vi skal gå. Yes. Men da må vi bort der. Så skal vi ha opp trapper der. Ha. Sånn. Så ble det faktisk natt. Og da kan vi rett og slett sove her inne i den trappgangen. Skal vi se. Sånn. Vel. Noen drikker kaffe mens de sover, andre gjør ikke det. Her er det vi kommer opp. Og der, her skal det bli et stort rom. Det skal ha tre høyder, sånn som store rom skal. Og nå får vi en bolig som samtidig er en adkomsttunnel. Det er den hemmelige gangen opp til
Fjellmark. Den hette ikke Fjellmark, og den hette Hestemark, og den der oppe. Den hette Hestemark, og her skal det bli et digert, ganske digert lite rom til. Da må det være faktisk også en... Hva slags trapper skal man ha da? Vi må ha spruce-trapper, tror jeg. Men det, vi trenger som spruce det så mye annet. Jeg lurer på om vi skal ha noen andre sorter. Tre. Men vi vil ha tre trapper. Ikke noe. Ikke noe inndørs steintrapper her, nei. Ok, det rommet skal bli større. Her skal være trapp. Og så må det være sånn at her skal være trapp. Og her skal være trapp og trapp og trapp. Og så må man ha et slags bygg her. Rett inntil gjerdestolpen må man ha et slags bygg. Og gjerdestolpen er i eik. Jeg tror det skal være en vanlig eik, disse her trappene der. Ok, ok. Ja, hvorfor går den her igjen når jeg var der oppe? Det er så lurt. Det er så vanvittig lurt. Jeg er jo her, sånn. Nå kan jeg gå rett bort til verkstedbua, faktisk. Og så kan jeg spise maten min. Sånn, nok det, ikke noe mer tull nå. Skal vi se. Og så har jeg vel alt for mye med meg som jeg bare må legge fra meg hvis jeg skal få noe med meg ned der. Ikke her. Jeg tror det er noe her. Skal vi se. Det glasset legger vi forløpig hjem igjen. Og det gjør vi ikke, og jo, vulen kan vi gjøre det med, for den skal vi farge, og dirten trenger vi ikke, polished granite trenger vi, den trenger vi sikkert også, men nå har jeg trengt de nok, nå skal jeg se etter oak, og det tror jeg ikke har sett det her før, og det var det ikke, kan vi se, nei, det var helt sant, det var det ikke. Men jeg lurer om det er noe borte på den andre plassen. Det er wood. Der er oak stairs. Og der er det enda mer. Det kan jeg lage. Så kan vi se. Kanskje det rett og slett er nok. Antagelig ikke. Skal vi... Come on stairs. 34. Det tror jeg holder. Da går vi bort igjen. Med frisk not. Rett bak huset. Jeg har fått en inngang rett bak huset. Og den skal ha et skikkelig markering også. Men jeg skjønner ikke helt hvordan det skal gå til. Fordi det var ikke langt opp her egentlig. Det var ikke sånn at dette var en... Dette lå fryktelig langt nede. Sånn var det ikke. Det lå rett under overflaten, som så mange ting. Og det, nå har jeg ikke noe dirt, så jeg kan ikke fylle igjen det hålet der, men det skal vi nok gjøre noe med, for her er det sånn en. Så da bare tar vi litt dirt med oss, og så fyller vi igjen det hålet der. Ok. Come on. Sånn. Så må vel antagelig, ja, og så må den og ha en, det er ikke trapp, Aril, det er trapp. Sånn. Litt stygt var det da, med den tar vi vekk, sånn. Og så skal det være et hus oppå her. Det må stå på påler her borte. Vi må ha en påle som står der, en sånn tømmergreie.
og så må vi ha et slags tak over borte ved der. Det blir vanvittig bra. Og det eneste ulempen er at et eller annet sted der er det nødt til å være en dør. Og det er ikke alltid lett å finne plass til dører i Minecraft. Men det må man bare få til. Oi, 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 oi. Ja, det er den nye hakken, den tar vi. Den er ikke en kjent, altså. Den kan man bruke så mye vi vil. Vi har mye mer diamonds enn vi har jern. Mye mer. Vi vil kunne spise diamonds i dagavis uten å få problemer. Så her blir det et ok rom. Se. Det blir forferdelig mye arbeid med å lage vegger og å lage tak og å lage gulv. For dette er et digert hus egentlig. Så det kan være at akkurat den delen blir utsatt til neste uke, når sommeren på sett og vis omtrent er slutt. Ja, han er ikke det. På sett og vis er sommeren slutt i neste uke, da er det 1. august, og det er, august er en sommermåned, og den kommer selvfølgelig til å bli helt fantastisk. Og folk som bygger Minecraft kommer til å være dypt ulykkelige, for de kommer aldri i verden til å få bygd noe mer, fordi at de er nødt til å tilbringe hele dagene på strender og sykkelturer og sånne ting som folk som spiller Minecraft egentlig ikke holder veldig mye på med. Skal vi se. Dette rommet blir stort. Dette er det biggie rom. Og jeg må tenke ut nøye hva jeg skal bruke det til. Og hvis noen har en idé, så kan de bare komme med den. Så skal vi se på din idé. Sånn. Nå ble det mørkt nå. Sånn, spruce. En liten fakkel på sprusen. Nei, der må vi ha noe. Ok. Men det fikk smitt på. Sånn. Og vi hogte vekk noe der nå. Ja. Men vi har en fakkel der. I hvert fall. Så kan vi ta den vekk. Ok. Det var alt som jeg fikk tid til denne gang. Her er altså oppgangen. Her må det bli et eller annet som gjør at den ser noenlunde rimelig fornøyelig ut. Og her er den andre utgangen. Og vi må ta og kikke litt på nedgangen her. Der er nedgangen. Ned i boligen under jorden. Og det var alt for i dag. Og se snart. Ha det bra.